Stavanger, the most beautiful city. I forhold til hva det har vært de fleste dagene i sommer, så er det faktisk ikke så helt gale vær i Vestlandets hovedstad nå. Det er oppholdsvær og sol og tørre asfalt, og så mye regn skal det ikke komme de nærmeste dagene. Og den varme luften som lå over Frankrike i går, den har trukket nordover til Tyskland nå. Og om noen dager så kommer den inn i Stavanger-området også. Rekker nok ikke med mer enn 19 grader da igjen, men det er i hvert fall noe. Dere får ha en riktig, riktig god dag alle sammen i Stavanger. Da er det opp til deg og meg, hva lei allting skal ta. Og husk på deg som Lenin og Marx og Mao sa. Jeg dratt til helvete. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng i deg gulrot.